For vi skal på sjørøvertokt. Det er kanskje ikke så ofte at det blir laget musikal for barn og unge. Men på tirsdag på Chateau Neuf i Oslo så blir det premiere på familieforestillingen Skatten på Sjørøverøya. Dette er en spennende skattejakt med blant andre Thoralf Maustad som den slu pirathøvdingen John Silver. Anders Hatlo som den rettskaffende doktor Livesey. Henke Kolstad som den vimsete godseieren Trelawney. Lasse Kolstad som buldrebassen kaptein Bill. Og Kim Arne Hagen som Jim, guttungen som får være med i den spennende jakta på sjørøverskatten. Vi har vært og kikket litt på prøvene vi, og her tar Jim avskjed med sin mor, spilt av Guri Skanke, like før den stolte skuta Hispaniola letter anker. Åh, men Hispaniola, for fulle seil, ut i verden! Lasse Kolstad spiller for første gang sammen på en scene i dette stykket, og det går hardt for seg. De laster jo forut, de må jo laste andre. Ja, de behøver ikke å lære meg. Så, mine herrer! Men kaptein, de frykter ikke mytteri ombord. Jo, ærlig talt, så gjør jeg det. Men jeg er villig til å ta sjansen. Farvel! Hør på maken, det viktige propp. Tvers igjennom, uengelsk og røff. Ja, han er glad jeg ikke er i familie med. Ja. Han vil ikke kjennes ved deg, Lasse. Hva synes du om det? Litt sår, kanskje. Ja, privat er det i orden. Ja, fint. Det skulle jo ta ganske mange år. Dere skulle bli pensjonister før dere fikk stå på samme scene. Ja, det var svært det. Hvorfor har det tatt så lang tid? Nei, jeg vet ikke. Jeg har vært på forskjellige teater. Ja, Henke har vært på Nasjonale, jeg har vært på Det Norske. Vi har vært nok så opptatt begge to. Men har dere hatt lyst? Har dere tenkt på det før, at det hadde vært artig? Det hadde vært artig, det egentlig. Men det måtte jo være et stykke som hadde litt mer stoff i seg, kanskje, enn akkurat en sånn musical. Vet du. Ja, men den skatten på sjørøverøya som du nå skal ha premiere på, hva er egentlig det for et stykke, Henke? Det er Stevensons gamle bok, det, Skatten på Sjørøverøya, den som vi leste som gutter, de fleste av oss da. Ja, jeg leste den under dyna. Du gjorde det? Ja. Jeg fikk den. Ja, med lommelykt. Jeg hadde ikke lov til å være opp så lenge. Jeg fikk den til slutt, da var det bare kortstokk. Ja, det var 7 år etter det, vet du. Han er jo 7 år yngre enn det. Og mange guttbrødre og søstre imellom. Ja, visst. Ja, da. Ja. Men du kom da gjennom kortstokken nå, eller? Ja. Jeg husker det. Det var ikke stoppet? Nei, det var fantastisk morsomt, vet du. Og jeg tror det skal bli en ganske artig ting, dette her. Men dette her er jo en ganske røff. Det er jo en sånn typisk såkalt guttebok, selv om det er masse jenter som har lest nå. Men den er ganske skummel, og det er tøffe typer. Er det noe å ha med førskolebarn på dette her? Nei. Det synes jeg ikke. Det er ikke noen barneforestilling. Nei, ikke for spittesmå, men spebarn. Ja, fra 7 år og oppover. Ikke spebarn, nei, som sitter med smukk og sånt. Nei, det må jeg ikke. Da blir jeg bare skremt i. Nei, for jeg har 7 år oppover hvis det er med voksne å holde i hånden. Vet du. Er det så tøft? Ja, jeg synes det. Det er skyting, og det er... Men, ja, Lasse, er det for store gutter da, eller?
Ja, det for alle barn fra, skal vi si, fra 7-8 oppover til 80 år. Så voksne... Ja, ja, jeg tror jeg sikkert kan ha veldig glede av dette her. Det moro. Og men, det meningen. Mm, men Lasse og Henke for første gang sammen nå, men det, når det var små, da vet jeg at det hadde teater og underhelt hjemme, gjorde ikke du det? Som alle andre barn, så begynte vi å leke, ja. Ja, vi lekte teater, da. Eller med sirkus vi hadde på soveværelset, var ikke det? Ja, det var det. Jeg deltok ikke så mye med det. Du satt på kommoden, du. Sprellet med bena sammen med, sammen med tvillingbroren sin. Og så på. Han var publikum. Entusiastisk publikum. Jeg var klovn. Du var klovn? Ja, mistet buksen og sånt. Snublet, han var fabelagt. Henke var egentlig bra predestinert til å bli skuespiller. Ja. Kan du ikke si litt om rollene deres nå? Du er kaptein Bill og er veldig bulvet og morsk og litt... Jeg spiller to ting, skjønner du. Jeg spiller først i første delen da, denne Bill Bones, som har dette skattekartet. Han drikker seg ihjel og detter over ende og dør, og så kommer jeg til liv igjen og kommer inn som Captain Smollett, som da fører Hispaniola til Sjørøveren. Og jeg, han mimset til godstegn, den... den fine da, vet du, overklassen, som setter penger i dette, jeg liksom reder den det. Jaha, men det går ikke helt godt over. Nei, jeg synes ikke han kapten Smollett var noe sånn, han ville bestemme allting selv, og det likte jeg ikke, du så det. Ja. Men det snur seg, vi blir gode venner. Meget. Så det ender godt da? Ja. Det er betryggende. Ja. Det er en fin oppsetning. Ja. Hvordan er det å være godt voksne, kan man vel si, og stå og spille en familieforestilling? Det er jo litt sånn tull og tøys. Det er jo det er lek, ja. Ja, ja, men så nå er ringen sluttet. Vi begynte å leke på barnevelse, og nå skal vi leke om igjen. Vi har vært lekende bestandig hele livet. Og husk på det at man må aldri glemme leken. Neida, det er viktig. Alvoret kommer til snokk, og det er klart at det alvor skal være alvor bak, men vi må ikke glemme at livet også består av en veldig mye lek. Ja. Du, det er jo litt forskjellige alder. Er det forskjellige som skuespiller? Lasse, hvis du skal beskrive forskjellen eller likheten mellom deg og to. Ja, hva skal jeg beskrive det? Jeg vil si at Henke han er en mer seriøs skuespiller, men han er kanskje mer jøglertalent enn jeg har. Jeg er kanskje litt tyngre. Men det betyr ikke at Henke spiller Ville Lohmann, hans venstre skuespiller, det, men det krever. Men for å kunne spille alvor, så må du ha humor, og for å kunne spille humor, så må du ha alvor i det. Ja. Det er ikke noe, det er ikke det enten heller, det er begge deler. Akkurat, ja. Henke, i løpet av natten så har du blitt 74 år. Ja, det røper vi, og vi har ikke tenkt å la det passere helt sånn i det stille. Vi må rydde bordet litt, ja. Jeg har tenkt å feire det litt. Nei, det er klart det. Vi har ikke en 74 år på besøk. Og gå sakte nå, blåslysen ut. Da må vi gå forsiktig, så ikke vi... Har du sett på meg? Det som begynner, at det er så vidt vi får... Er det ikke 74 lys? Det skal være 74 lys. Nei, all verden! Jeg har ikke tenkt å blåse ut det. Gratulerer, Henke. Det er nå vi skal teste deg. Han er basslungene der, sånn. Han kan greie det mye bedre. Skal jeg ta det? Gratulerer, Henke, står det også. Tusen takk. Nå må dere. Vi må plasse. Alle må komme og se på sjørøver. Ja, det må vi gjøre først. Men nå må vi teste lungekapasiteten her. Fikk jeg ikke være med nesten? Flott. Tusen takk skal dere ha. Jo, takk. Lykke til med stykket. Velkommen. Nå er det vel ikke alle som er så heldige at de kan se frem til å få bløtkake i løpet av dagen.